Ja. Bli med Inge. Filmer vel, ta bilder. Hæ? Bernard er drita. Å fy faen, jeg føler da. Ja, Maria er bare helt drita. Helt. Ja. Det er ganske gøy å gjøre for meg. Hva da? Gjør for meg. I panorama-greier. Helt jævel! Det er rumpe. Se! Hæ? Se! Jeg skal filme. Åh! Filmer du? Ja. Enda? Ja. Hvis jeg legger det, så skriver jeg rumpa til Maria. Maria er sexy. Og drita. Ja. Maria er så drita, den er buffe. Gud. Skal jeg da? Der blinker du. Ah, se på bildet, herregud. Jeg så det. Se da. Deilig. Barna er på seg med å feit. Barna er feit, da. Kjekk døffel. Tar du bildene med oss? Bernard! Det er en morsom bilde når det blåser ut hele tiden. Ja! Jeg har lyst til å lukke homo. Ja. Hva kan de gjøre? Homo! Det er så gøy! Homo! Nei, du må bare du i gul. Homo. Du i gul! Homo! Nei, homo! Nei, bruk homo! Nei, for han er blå er mye. Jævla svarting! Neger! Neger, unge! Faen, jeg driter oss! Jeg er dritdrita. Hva er man tygger? Jeg er drita! Jævla homo! Herregud. Hva er bilder av meg? Nei, ok, nå må jeg filme deg, så må vi legge den ut når du roper. Jeg har det. Ja, men det er skuffa. Men gud, jeg kan rope. Niggas! Homo! Jævla neger, unge! Det er Maria, kan. Har du filmet? Bare filmet. Filmer jeg sidelengs i droppen? Jeg filmer opp ned. Ok, nå har vi bare. Opp ned. En. Ikke opp ned. Opp ned. Så hvis jeg ikke fortsetter å trene på meg, så dør jeg. Og det er enda en. Den første liksom. Nå ser du ut som noen er junkie. Ja. Så drit av. Nei, skal jeg stå sånn som jeg gjorde? Sånn som jeg gjorde på i går. Hold den. Så er det meg. Nei, du. Du har et neste ord, da. Nei, så er det meg. No. Det var den første som overlevde. Åh, det var feil. Se her, da. Den er feit. Fy faen, det er feit, ass. Herregud! Stå på meg. Se, han drar fra en fleske. Fy faen, ass! Jeg legger den
klarer ikke. Jeg blir så mage. Kjenn her, det er bare. Fett! Ja, fett! Dritfett, ass! Bare når jeg driter. Du får det ikke til. Sånn kan vi lage det der. Skal bare tenne på. Filmer du? Kommer jeg bare. Nå skal du åpne den. Jeg står, jeg er så kul. Oi, nå kan du snart ikke filme mer. Du kan bare filme sånn 8 minutter eller noe, tror jeg. Du får litt minne. Nei. Ikke gjør sånn. Woo! Det er gøy. Niggas! Jævla homo! Nei. Nei. Hva som skjedde? Proffet Toastmasters-spillere faller ikke!